larv og piss som blir sendt ut i offentligheten på Facebook og Twitter og Instagram og... Men da er det noen slektinger som får med seg ditt eller det ene med andre, og så spør de, og så synes de synd på det, det. Ja, ja, men det er jo litt sånn, det der hetsende der. Det er ofte dem som er tøffest da, i kjeften, er dem som tåler minst. Ja, ja, så sånn, så får en liten tilbake, og da rasler de med sablene. Det skal bli mye hattmeldinger herfra ute i andre ganger, det kan jeg bare...